Det vi skal gjøre her i dag er å gjennomføre en skarpskyting med Hærens nyeste tilførte materiell, en High Mobility Launcher. Det blir første gang vi gjennomfører skarpskyting med dette våpensystemet på norsk jord. High Mobility Launcheren ligger litt i navnet. Den er mobil. Våpenplattformen er montert på kjøretøyet fast, som gjør at vi mye hurtigere kan gå inn i stilling og være klar til skudd. Og den siste store forskjellen er at den er såpass liten i størrelse at vi lett kan frakte den med strategisk transport, som for eksempel en Hercules. Det som er viktig med kampluftvern er jo at vi komplementerer brigadesystemet, sånn at brigaden er i stand til å operere og manøvrere sånn som de er vant til, uten å måtte forholde seg alt for mye til lufttrusselen. På den måten så kan vi bestemme hvor vi vil ta kampen, heller enn at vi må føye oss til hvordan fienden former oss og slagfeltet. Ja, kampluftvern bidrar jo til at vi kan operere enda mer trygt under en luftvernparaply, og det er jo helt avgjørende på et moderne stridsfelt. Det var at vi faktisk traff på 2 av 2 skudd, det var jo en stor glede å se, og det skyldes jo veldig godt arbeid fra veldig mange folk. Den litauiske forsvarssjefen er til stede i dag. Han var imponert over at vi faktisk fikk de her til Hæren i januar, og faktisk skyte skarpt med dem nå i mai. Så det har gått fort, takket være iherdig innsats.